Ja, da er vi på scouttur for å teste kamera. Panasonic HDC SD9. Jeg og Bob, skal vi se. Der var den. Skal vi se om det blir noen bra bilder med HD? Skal vi kjøre en test. Ja, det virker ikke som Bob henger helt med her, men... Bobby? Her kommer den. Ja, bra. Det er fint å bade, gutten. Det er fint å bade. Jaha. Det er strøkent vær i dag, men jeg er veldig spent på kontrasten på kamera. Da lyset går inn på en veldig spesiell måte. Så hvis vi gjør sånn, så tenker jeg... Vi får se på opptaket hva som skjer. Skal få med oss bobberen og gå litt ned igjen. Skal vi prøve å gå mot sola. Se hvordan lyset blir. Ja, vi prøver.